Men PV-en skal han beholde for alltid, tror jeg. Ja, det er vel ikke en P1800, det er vel egentlig bare 10% av en. Jeg tror det. Jeg tror du fikk den på sånn 2000 kroner hvis den ga deg henten selv. Det var noe vinner, så jeg tror han... Skal vi se. Kom hit da, buddy. Han slår ikke så hardt, faktisk. Funker det her, Thomas? Ja. Sånn Spartan Tactics. Jeg bare står og blokker, og du står og stabber. Ja. Ja. Du slår jævlig fort med spyd, ass. Ja. Jeg bare har brukt sverd, jeg, siden jeg lagde det bransjesverdet, men... Så jeg må teste litt andre ting, da. Jeg så den spawneren du så, Emil. Den kista. Det var en spawner, da.